Et bilde av et gammelt par som sitter på en nedslitt benk. Ja, tenk. Og jeg tror at de satt med egen jord, og at livet krevde sitt. Ja, stritt. Et gammelt ekte par i sol. Ingen vet vem ni var och vad de het. Då fattes det en ledetråd. Vad då? Men det stod 1873 ett steg, och platsen där ni satt var känt. Men de var glädd. I solens glans. Men nå var begge borte, og det skulle være sånn. Men bildet mitt vil alltid vise deres sterke bånd. Jeg bare kunne dra tilbake en kort visitt for å finne ut hvem de er.